Dialog, utforskning av friluftsliv i Norge. Jonas, hei Maria, hva skal du gjøre i helgen? Har du noen spesielle planer? Maria, hei, Jonas. Jeg planlegger faktisk en lang tur i skogen. Jeg har alltid elsket å være ute i naturen, spesielt når det er fint vær. Det høres fantastisk ut. Friluftsliv er en veldig stor del av den norske kulturen. Jeg har nettopp kjøpt nye tursko selv, for jeg skal ut på tur i helgen. Så spennende. Hvor har du tenkt å gå? Jeg planlegger å gå til Preikestolen. Det er en tur jeg har hatt lyst til å gå på lenge. Utsikten skal være fantastisk. Ja, det er et av de mest kjente turmålene i Norge. Jeg har vært der en gang før, og det var virkelig verdt det. Turen er litt utfordrende, men naturen rundt er fantastisk. Det er akkurat det jeg ser frem til, både utfordringen og naturopplevelsen. Og hvor skal du gå? Jeg skal til Oslomarka. Det er så mange flotte stier der, og jeg elsker å gå lange turer. Jeg kommer kanskje til å ta med meg teltet og overnatte der. Det høres fantastisk ut. Jeg tror det er noe spesielt med å være ute i naturen, borte fra byens stress. Det gir en ro som man ikke finner noe annet sted. Absolutt. Jeg føler meg alltid fornyet etter en helg i naturen. Det er som om jeg er ladet opp med energi til uken som kommer. Det er også en fin måte å holde seg i form på. Å gå i naturen er både trening og rekreasjon i ett. Ja, og det fine med Norge er at vi har så lett tilgang til naturen. Det er aldri langt til nærmeste skog eller fjell. Det er jeg helt enig i. Å være i naturen er en gave, og jeg mener vi bør nyte den så ofte som mulig. Flervalgsspørsmål basert på dialogen. Hva har Maria tenkt å gjøre i helgen? A. Gå på kino. B. Gå en lang tur i skogen. C. Reise til utlandet. D. Jobbe hjemme. Hvorfor kjøpte Jonas nye fjellsko? A. For å gå ut på byen. B. For å gå i fjellet. C. For å gå på jobb. D. For å delta i et kappløp. Hvor har Jonas planlagt å gå på tur? A. Til Oslo. B. Til Prekestolen. C. Til Hardangervidda. D. Til Nordkapp. Hva sier Maria om turen til Preikestolen? A. Hun har aldri vært der før. B. Det er et enkelt turmål. C. Det er et av de mest kjente turistmålene i Norge. D. Det er farlig å gå der. Hvor skal Maria reise? A. Til Nord-Norge. B. Til Oslomarka. C. Til stranden. D. Til et annet land. Hva liker Maria best med å være ute i naturen? A. Hun føler seg alltid uthvilt. B. Hun liker ikke å være ute. C. Hun går bare korte turer. D. Hun føler seg sliten etter en spasertur. Hva tenker Jonas om friluftsliv i forhold til trening? A. Det er bare rekreasjon. B. Det er både mosjon og rekreasjon i ett. C. Det er for slitsomt. D. Det er ikke slitsomt nok. Hva mener Jonas er unikt med naturen i Norge? A. At naturen er vanskelig tilgjengelig. B. At den nærmeste naturen alltid er langt unna. C. At naturen er lett tilgjengelig. D. At man må reise langt for å finne vakre steder. Hvorfor synes Jonas at friluftsliv er en gave? A. Fordi det er en dyr aktivitet. B. Fordi det gir tilgang til naturens fred og skjønnhet. C. Fordi det ikke er nødvendig å gå på tur. D. Fordi det krever liten innsats. Hva handler samtalen mellom Maria og Jonas hovedsakelig om? A. Aktiviteter i byen. B. Fritid i naturen og utendørsaktiviteter. C. Jobbmuligheter i Oslo. D. Trening på treningssenteret. Et åpent spørsmål. Hva synes du er det beste med å være ute i naturen? Har du noen favorittsteder der du liker å være ute i naturen? Vokabular. Et friluftsliv, substantiv, en livsstil eller aktivitet som innebærer å oppholde seg ute i naturen, særlig i form av rekreasjon. Friluftsliv er en viktig del av norsk kultur. En utsikt, substantiv, en opplevelse som kan ses fra et høyt punkt, for eksempel toppen av et fjell. Utsikten fra Preikestolen er fantastisk. Å utforske, verb, å undersøke eller oppdage nye områder. Jonas elsker å utforske nye fjellområder i Norge. Å føle seg uthvilt, utrygg
og føle seg oppløftet og full av energi, gjerne etter å ha vært ute i naturen. Maria føler seg alltid uthvilt etter en helg i naturen. Å tilbringe tid, uttrykk, og bruke tid på en bestemt aktivitet eller på et bestemt sted. Maria tilbringer mye tid i naturen. Både og konjunksjon brukes for å uttrykke at to eller flere ting gjelder samtidig, eller at begge deler er like viktige. Han er både flink i norsk og i engelsk. En ydmykhet, substantiv, holdningen eller egenskapen å være beskjeden, respektfull og erkjenne sine egne begrensninger. Han viste stor ydmykhet ved å innrømme feilene sine og lære av dem. Å se frem til, uttrykk og forvente at noe skal skje i fremtiden. Jeg ser virkelig frem til ferien min neste måned. Å lade opp med, uttrykk og forberede seg mentalt og fysisk, ofte gjennom avslapning eller energigivende aktiviteter. Hun ladet seg opp med en god natts søvn før en viktig presentasjon. Å benytte seg av, uttrykk, å utnytte eller bruke noe som er tilgjengelig for å oppnå en fordel. Han benyttet seg av alle mulighetene som ble tilbudt på kurset for å forbedre ferdighetene sine.